Hei, jeg heter Stine Skogran, og jeg skal vise dere en øvelse for å styrke beinmuskulaturen. Den heter knebøy, og her er det viktig at knærne skal rett over tærene, og man skal ha en rett holdning i ryggen. Man skal gå ned og opp sånn her, 20 ganger. Og det kan man gjøre 3 ganger.